først en kikk på agendaen for møtet. Den første bolken her, da forteller jeg litt om evalueringens formål, innretning og prosess. Og så setter jeg av tid til spørsmål og svar til slutt. Så tar vi et kvarters pause, og hvis Erlend er ved PC-en, så skal han holde en presentasjon etter pausen om planen for datainnsamling. Da vil han si litt om selvevalueringen, om andre kvantitative og kvalitative data, og om institusjonsbesøket. Så har vi satt av en snau halvtime til spørsmål, svar og innspill, før jeg helt til slutt gir en oversikt over det som skal skje videre i evalueringen i år. Så avslutter vi møtet klokka 12. Da går jeg over på første programpost, som altså er evalueringens formål, innretning og prosess. Evalueringer av utdanningskvalitet er et av NOKUTs virkemidler for å sikre og fremme kvalitet i norsk høyere utdanning, sammen med for eksempel tilsyn og akkreditering. Men i motsetning til NOKUTs akkrediteringer og tilsyn er hensikten med utdanningsevalueringer ikke å undersøke om institusjoner oppfyller gjeldende krav i lov og forskrifter. I stedet skal evalueringen frembringe kunnskap om utdanningskvaliteten i profesjonsstudiet i medisin, og den skal bidra til kvalitetsutvikling ved å legge til rette for erfaringsutveksling, kartlegge utfordringer og gi råd om tiltak. NOKUTs evalueringer er omfattet av forslaget til Kunnskapsdepartementet sitt nye rammeverk for evaluering av forskning og høyere utdanning. Kunnskapsdepartementet ønsker at NOKUT og Forskningsrådet skal koordinere sine fagevalueringer, slik at resultatene for ett fagområde foreligger omtrent samtidig både for forskning og utdanning. I dette tilfellet skal vår evaluering altså koordineres med Forskningsrådet sin evaluering av medisin og helsefag. Så vi har en løpende dialog med NFR gjennom evalueringsperioden. Vi har tilpasset tidsskjemaet vårt, slik at selvevalueringene blir skrevet i omtrent samme tidsrom. Det vil forhåpentligvis gi fagmiljøene muligheten til å reflektere over forholdet mellom utdanning og forskning, og vi kan unngå at vi innhenter samme informasjon to ganger. Det kan også bli aktuelt å få inn et par spørsmål om forskningens bidrag til profesjonsstudiet i medisin gjennom NFR sitt egenvurderingsskjema. Vi satser på å ha de to evalueringsrapportene klare i samme tidsrom. Som et virkemiddel for kvalitetssikring i høyere utdanning, må denne evalueringen også følge det som heter European Standards and Guidelines for Quality Assurance in the Higher Education Area, eller ESG for kort. Disse standardene har vi operasjonalisert gjennom våre egne prinsipper for eksterne evalueringer. I dette prinsippdokumentet står det blant annet at NOKUTs evalueringer skal være uavhengige, de skal følge strenge kvalitetskrav, og de skal være transparente og forutsigbare. Vi lenker til disse prinsippene både her og på nettsiden for evalueringen, slik at de som ønsker kan lese gjennom dem. Her ser dere en illustrasjon av evalueringsprosessen vi legger opp til. Vi har nå gjennomført planleggingsfasen og vil gjerne takke for svært godt samarbeid med alle involverte parter. Denne planleggingsfasen begynte i januar med innspillsmøter med representanter fra utdanningene og andre interessenter. Der fikk vi innspill til hvilket tema evalueringen burde ta for seg, og til hva slags sammensetning den sakkyndige komiteen burde ha. Basert på disse innspillene rekrutterte NOKUT den sakkyndige komiteen. Her ser dere bildet fra komiteens arbeidsmøte i Oslo i mai. Til venstre har vi Anette Fosse, som dere nettopp har hilst på. Som Anette fortalte, er hun leder av Nasjonalt senter for distriktsmedisin, som er lagt til UiT, og spesialist i allmennmedisin. Hun har blant annet jobbet som fastlege og sykehjemslege.
Ved siden av Anette her ser dere Rita Møller, som er universitetslektor og dosent ved Karolinska Instituttet og overlege ved enhet for ørenese hals på Karolinska Universitetssykehus i Huddinge. Rita har vært sakkyndig for vårt svenske søsterorgan UKÄ, og har også vært sakkyndig for evalueringen av den finske medisinutdanningen. I midten her ser vi komitéleder Berit Eika, som er prorektor ved Aarhus Universitet. Hun er lege og professor i medisinsk pedagogikk. Berit har hatt rådgivende roller inn mot norsk medisinutdanning tidligere, og vært sakkyndig for NOKUT i tilsynsarbeid flere ganger. Ved siden av Berit ser dere vår studentsakkyndige Maja Elisabeth Mikkelsen. Hun er medisinstudent ved NTNU. Og var også leder av Norsk Medisinstudentforening i perioden 2020-2022. Så hun er en veldig trygg og kunnskapsrik studentsakkyndig. Til høyre for Maja ser dere Trond Vartdal, som er utdanningskoordinerende overlege ved OUS og spesialist i indremedisin og hjertesykdommer. Han leder styret i Norsk Indremedisinsk Forening. Helt til høyre har vi Arne Kjølsen, som er professor i fysiologi, utdanningsleder ved UiBs institutt for biomedisin og spesialist i nevrologi. Han har også vært overlege på nevroklinikken på Haukeland. Denne komiteen representerer perspektiver fra viktige aktører i norsk medisinutdanning, inkludert studenter, undervisere, utdanningsledelse, spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten, inkludert distriktsperspektivet. Komiteen har lang erfaring og bredt sammensatt kompetanse, inkludert kompetanse på medisinsk pedagogikk, som vi fikk innspill om at var viktig. Og vi har fått med oss kompetanse på medisinutdanning i Sverige, Finland og Danmark. Så vi tenker vi har fått på plass mye kompetanse i denne komiteen. Vi ser, nå kommer det to personer til som jeg skal slippe inn. NOKUT har også ansvar for å vurdere de sakkyndiges habilitet i denne evalueringen. Så sakkyndige kan for eksempel ikke delta i komiteens vurdering av institusjonens medisinutdanning hvis de har et ansettelsesforhold der, eller hvis de er student ved samme institusjon. Og de skal da heller ikke delta i sin institusjons eget arbeid med evalueringen. Så vi har gjort følgende vurderinger. Maja Elisabeth Mikkelsen er jo student ved NTNU, så hun skal ikke delta i komiteens vurdering av NTNUs medisinutdanning, og hun skal ikke delta i NTNUs lokale arbeid med evalueringen. Og Anette Fosse er tilknyttet UiT, så hun skal ikke delta i evalueringen av UiT, hverken her eller lokalt på institusjonen. Det samme gjelder for Arne Kjølsen og UiB, og for Trond Vartdal og UiO. Dette betyr også at de sakkyndige ikke skal delta på institusjonsbesøket på sitt eget universitet. NOKUTs prosjektgruppa og den sakkyndige komiteen vil samarbeide tett gjennom hele evalueringsperioden. Og jeg vil her gi en oversikt over ansvarsfordelingen. Det er NOKUT som har ansvar for dialogen med evalueringsdeltakerne og andre interessenter. Og det er vi som holder i møter med referansegrupper. Vi har også ansvar for utvikling av evalueringsmetoden og for datainnsamling og dataanalyse. Den sakkyndige komiteen har ansvar for å delta i dette arbeidet ved å gi oss innspill og tilbakemeldinger og ved å gjennomføre en avgrenset gjennomgang av relevant forskningslitteratur. Denne litteraturen skal bidra til evalueringens kunnskapsgrunnlag. Det er også komiteen som har det faglige ansvaret for å forberede og gjennomføre de digitale institusjonsbesøkene. Men det viktigste skillet mellom disse ansvarsområdene er at det er komiteen som skal gjøre alle vurderinger av utdanningskvalitet, mens NOKUT skal bidra med administrativ og evalueringsfaglig støtte til komiteens arbeid. Det er også komiteen som skal skrive sluttrapporten, mens NOKUT kan bidra med deskriptiv informasjon og et metodekapittel.
Sluttrapporten skal være basert på et pålitelig og relevant datagrunnlag. Den skal være basert på komiteens egne erfaringer for arbeid med medisinutdanning og i helsetjenesten. Og den skal være informert av relevant forskning, policydokumenter, rapporter og så videre. Og til sist så er det NOKUT sitt ansvar å følge opp evalueringen i en toårsperiode etter at den har blitt avsluttet. Så dette er den sakkyndige komiteen og deres rolle i evalueringen. Men i løpet av planleggingsfasen fikk vi også på plass evalueringsreferansegrupper, som skal ha to møter i år. Denne gruppen har 23 representanter, og det inkluderer 4 aktører for hver av de 4 grunnutdanningene. Som dere ser her, inkluderer det en student, en underviser, en administrativt ansatt og en representant for helsetjenestene. I tillegg har vi fått med oss en representant fra KS, helse og velferd. Vi har fått med oss 3 personer fra de regionale helseforetakene, og 2 personer fra Den norske legeforening. Og til sist har vi fått med oss lederen fra Norsk medisinstudentforening. Referansegruppen sin oppgave er å gi oss tilbakemeldinger på forslag, og vi oppfordrer dem til å diskutere disse forslagene med sine kolleger. Gruppen skal dermed bidra både til kvalitetssikring av vårt arbeid, og til forankring blant de ulike interessentene. Den siste viktige oppgaven som vi fikk gjennomført i evalueringens planleggingsfase var utarbeidingen av evalueringsmandatet, inkludert valg av evalueringstema. Basert på de innspillene vi fikk i januar og februar, utarbeidet NOKUT et utkast til mandat som ble diskutert av referansegrupper i april. Vi tok så med oss referansegrupper og sine tilbakemeldinger, og ferdigstilte mandatet sammen med den sakkyndige komiteen. Mandatet ble formidlet til de 4 universitetene og andre interessenter 31. mai, og den ligger nå på evaluerings nettside. Dette evalueringsmandatet gir rammer for arbeidet som skal gjøres i NOKUTs prosjektgruppe, i den sakkyndige komiteen og i utdanningsmiljøene. Og det inneholder informasjon om det forarbeidet som har blitt gjort i planleggingsfasen. Det gir en oversikt over hvem som sitter i den sakkyndige komiteen, og sier litt kort om komiteens tilnærming til evalueringen. Mandatet legger også frem evalueringstemaene sammen med evalueringsspørsmål, og en del forklarende tekst om hva det er komiteen ønsker å undersøke. Mandatet inneholder også informasjon om planen for dataansamling og om evalueringsrapporten. Både litt om hvordan rapporten vil være strukturert og litt om prosessen for rapporten. Dere finner informasjon om hvordan NOKUT vil følge opp evalueringen etter den gjennomført, og vi har med en tentativ milepælsplan. Til sist beskriver mandatet også hvordan en kan gå frem for å melde inn eventuelle bekymringer eller klager i løpet av evalueringsperioden. Vi skal gå gjennom den viktigste informasjonen fra mandatet her i dag, og hvis det går spørsmål, skal vi svare så godt vi kan, og hvis det går innspill, så tar vi med oss videre. Da begynner jeg med evalueringstemaene. Med evalueringstema så mener vi de overordnede aspektene ved utdanningskvaliteten som evaluering skal frembringe kunnskap om og bidra til å utvikle. For å oppnå evalueringens formål så ønsker vi å gå i dybden på et begrenset antall tema, slik at komiteen har et godt datagrunnlag for å belyse styrker og utfordringer og gi anbefalinger om tiltak. Hvis vi favner bredt, risikerer vi at datagrunnlaget blir for tynt til å gi nyttige informasjon. Med evalueringsspørsmål så mener vi de overordnede spørsmålene eller problemstillingene som komiteen skal svare på i sluttrapporten. Disse evalueringsspørsmålene operasjonaliserer evalueringstemaene og viser hva det er som skal undersøkes og vurderes. Spørsmålene må være åpne nok til å romme kompleksiteten i utdanningen og lokale variasjoner og egenart. Samtidig som de må være... Nå kommer det inn en person til.
Samtidig som de må være, det må være mulig for komiteen å svare på disse spørsmålene innenfor evalueringstidsrammer og med de ressursene som vi har til rådighet. For å tydeliggjøre hva evalueringsspørsmålet rommer, inkluderer mandatet og utfyllende tekst for hvert tema. Her forklarer vi hvorfor vi har valgt akkurat dette evalueringstemaet, og gir mer informasjon om hva det komiteen ønsker å undersøke. Så i denne evalueringen har vi disse tre temaene. Tema 1 er organisering, samarbeid og fagmiljøenes kompetanse. Tema 2 er undervisning, læring og vurdering. Og tema 3 er læringsmiljø. For hvert av disse temaene har vi to evalueringsspørsmål. Et mer beskrivende spørsmål der evalueringen skal frembringe kunnskap om situasjonen. Og et mer vurderende spørsmål som går på utdanningskvalitet. De som har lest gjennom mandatet jeg sendte ut tidligere, ser kanskje at her er, har vi erstattet ordet samhandling med samarbeid i tema 1. Det var noe som glapp i korrekturen. Det var erstattet samhandling, som har en veldig spesifikk mening i helsevesenet. Med samarbeid, for det komiteen er interessert i å se på samarbeid i en bredere forstand. Det kan også være at det er andre termer som dere tenker at vi bør se på, erstatte eller bruke mer konsekvent. Hvis dere merker det, så kan dere gjerne legge det inn i chatten, eller dere kan sende det til meg på e-post, og så tar vi en gjennomgang og sier takk for hjelpen. Jeg vil nå gå kort gjennom hvert av disse tre temaene. Tema 1 handler om hvordan utdanningskvalitet i profesjonsstudiet i medisin hemmes og fremmes av organisasjonsstruktur, fagmiljøenes kompetanse og samarbeid mellom aktører. Da tenker vi også på studentmedvirkning. Profesjonsstudiet i medisin er jo en lang og kompleks utdanning som går over flere arenaer, og som krever et stort antall undervisere og veiledere med høye og spesialiserte kompetanse. Utviklingen av desentrale studieløp øker denne kompleksiteten. I innspillsmøtene i januar hørte vi for eksempel om utfordringer knyttet til organiseringen av praksis, til rekruttering av undervisere og veiledere med riktig kompetanse, og til hvordan en kan få til et godt samarbeid om utdanningen med så mange involverte aktører. Så dette er evalueringsspørsmålet komiteen skal svare på i sluttrapporten. Spørsmål A. Hvordan er profesjonsstudiet i medisin organisert? Hvordan arbeider universitetene med fagmiljøenes kompetanse? Og hvordan legger seg til rette for samarbeid mellom ulike aktører i utdanningen? Og spørsmål B. Hvordan hemmer og fremmer organisasjon, fagmiljøenes kompetanse og samarbeid kvalitet i profesjonsstudiet i medisin? Arbeidet med dette temaet skal gi innsikt i universitetenes og utdanningenes egenart, i lokale systemer og prosesser, og i de valg og prioriteringene som har blitt gjort ved hvert universitet. Dette skal gi komiteen et grunnlag for å sammenligne modellene og vurdere hvordan ulike strukturer medfører styrker, utfordringer og muligheter for arbeidet med utdanningskvalitet i profesjonsstudiet i medisin. Tema 2 handler om hvordan sammensetningen og anvendelsen av ulike former for læringsaktiviteter, vurdering og tilbakemelding samsvarer med det læringsutbytte medisinstudentene skal oppnå. I innspillsmøter hørte vi at studenter opplever lite variasjon i undervisnings- og vurderingsformer, og at de får for lite tilbakemeldinger. Dette ble også fremhevet som en utfordring av andre aktører. Så evalueringsspørsmålet som komiteen skal svare på i sluttrapporten er disse. Hvordan erfarer og vurderer medisinstudenter, undervisere og veiledere bruken av ulike former for læringsaktiviteter, vurdering og tilbakemelding i utdanningen? Og spørsmål B. I hvilken grad legger bruken av ulike former for læringsaktiviteter, vurdering og tilbakemeldinger til rette for at medisinstudentene skal oppnå ønskede læringsutbytte?
Så evalueringen skal altså beskrive bruken av former for undervisning, veiledning, formativ og summativ vurdering og tilbakemeldinger i utdanningen. Komiteen vil undersøke hvordan undervisere og veiledere erfarer og vurderer egen bruk av læringsaktiviteter og vurdering, og på hvordan bruken erfares og vurderes av populasjonen av medisinstudenter. Komiteen vil også se på hvordan formene på læringsaktiviteter legger til rette for at medisinstudentene skal oppnå ønsket læringsutbytte. Læringsutbytte kan for eksempel forstås i lys av overgangen fra grunnutdanningen til LIS 1, og i lys av den påfølgende yrkesutøvelsen og faglige utviklingen som lege. Da er vi over på det siste temaet, tema 3, læringsmiljø. Det handler om læringsmiljøet i medisinutdanningen. Læringsmiljøet inkluderer her organisatoriske, pedagogiske, psykosociale, fysiske og digitale forhold som har en betydning for medisinstudentene sin læring, helse og trivsel. I innspillsmøtene ga flere aktører uttrykk for bekymring for enkelte forhold ved medisinstudentene sitt læringsmiljø. For eksempel knyttet til arbeidspress, til opplevelser av manglende helhet og sammenheng i utdanningen, til svak studentmedvirkning og til bekymringer for mangelen på LIS 1-plasser. Så dette er evalueringsspørsmålet komiteen skal svare på i sluttrapporten. Spørsmål A. Hvordan erfarer og vurderer medisinstudentene, underviserne og veilederne læringsmiljøet i profesjonsstudiet i medisin? Og spørsmål B. Hva hemmer og fremmer et godt læringsmiljø i profesjonsstudiet i medisin? Komiteen ønsker for eksempel å undersøke hvordan ledelse, universitetsansatte og veiledere arbeider for et godt læringsmiljø på ulike studiesteder og i praksis. De ønsker å undersøke hvordan universitetet og praksisarenaene tar imot og følger opp medisinstudentene, og på hvordan studenter selv bidrar til et godt læringsmiljø i utdanningen. De ønsker også å se på hvordan studenter, undervisere og veiledere erfarer og vurderer læringsmiljøet i den kliniske delen av studieprogrammet, og læringsmiljøet på sentrale og desentrale studiesteder. Til sist ønsker komiteen også å se på funn på tvers av disse tre temaene. For eksempel kan funn fra tema 1 bidra til å belyse hvordan studentmedvirkning, fagmiljøenes kompetanse, og samarbeid og kommunikasjon mellom aktører bidrar til kvalitet i undervisning, praksis og formativ og summativ vurdering. Og funn fra tema 3 kan belyse hvordan læringsmiljø bidrar til kvalitet i undervisning, praksis og vurdering og til et godt læringsutbytte. Dette kan for eksempel handle om fysiske og digitale fasiliteter, eller det kan handle om studenters motivasjon, studieinnsats, tidsbruk og deltakelse i fysiske og digitale læringsaktiviteter. Vi kan også se for oss at funn fra de to første temaene kan belyse hvordan for eksempel organisasjonsstruktur, studentmedvirkning og bruken av vurderingsformer bidrar til å hemme eller fremme et godt læringsmiljø. Så evalueringsrapporten kan gjerne inkludere diskusjon og anbefalinger som går på tvers av disse tre temaene. Nå som har mandatet på plass, forbereder vi datainnsamlingsfasen i evalueringen. Erlend vil gi informasjon om den etter pausen, men jeg tar først en kort overordnet gjennomgang av evalueringsprosessen. Denne datainnsamlingsfasen vil pågå fra september i år til april neste år. Etter det skal komiteen gå i gang med sluttrapporten, så da er vi over på vurdering og rapportskrivingsfasen. Som dere ser her i figuren, så har vi lagt inn noen mekanismer for kvalitetssikring der. Hver institusjon vil få muligheten til å lese gjennom utkastet til rapporten, utenom de kapitlene som spesifikt omhandler utdanningen på de tre andre universitetene. Og de vil da ha muligheten til å melde inn feil eller andre problemer før komiteen ferdigstiller rapporten. Etterpå vil hver institusjon også motta den ferdige rapporten i sin helhet før den blir publisert, sånn at de har muligheten til å skrive en uttalelse som NOKUT publiserer sammen med rapporten. Og en sånn uttalelse vil også gå til NOKUTs styre.
Det er med i NOKUT som holder i kontakten med universitetene og andre interessenter gjennom evalueringsperioden. Vi prøver særlig å ha tett og god kontakt med universitetene gjennom de nominerte kontaktpersonene, men vi orienterer også andre aktører ved viktige milepæler. Så holder vi nettsider oppdatert gjennom prosjektperioden. Det er viktig for oss å ha en god dialog, og vi setter stor pris på at dere tar kontakt med spørsmål og innspill underveis. Og da klarer vi forhåpentligvis å løse opp i eventuelle problemer før de får vokst seg for store. Men det kan naturligvis skje at en institusjon ønsker å sende inn en klage eller ta bekymringer på mer formelt vis. Hvis det skjer, kan dere sende en e-post til meg med kopi til Stein-Erik Lie, som altså er vår seksjonssjef, og med kopi til NOKUTs postmottak. Denne informasjonen ligger også øverst på nettsiden til prosjektet. Når det gjelder evalueringsrapporten, så prøver vi altså å kvalitetssikre den gjennom faktasjekken, men institusjonene kan klage på sluttrapporten på bakgrunn av feil knyttet til NOKUTs prinsipper for ekstern evalueringsvirksomhet. En sånn klage skal sendes til NOKUTs postmottak med kopi til meg. Denne klagefristen er 3 uker fra publisering, men vi vil jo minne om den muligheten når institusjonen får rapporten til gjennomlesing. En sånn klage skal da komme fra institusjonen og ikke fra enkeltpersoner. Her har dere en tentativ milepælsplan for hele evalueringsperioden. I august skal referansegrupper gi oss tilbakemeldinger på utkast til skjema for selvevalueringen og spørreundersøkelsene. Og så skriver utdanningsmiljøene selvevalueringen i perioden september til desember i år. Dette følger vi opp med et erfaringsdelingsseminar for utdanningsmiljøene og den sakkyndige komiteen i februar. Så kommer komiteen på digitale institusjonsbesøk i april, og dette avslutter datainnsamlingsfasen. Så går vi inn i en travel skriveperiode for komiteen, som skal ha utkast til sluttrapporten ferdig for gjennomgang i desember 2024. Så satser vi på å lansere rapporten i februar 2025. Dette tidsskjemaet er altså koordinert med Forskningsrådet sin plan for fagevalueringen av medisin og helsefag, sånn at vi skal ha de sluttrapportene ferdig omtrent samtidig. NOKUT vil følge opp evalueringsresultatene med et digitalt seminar for utdanningsmiljøene i juni 2026, og vi vil planlegge neste oppfølgingsaktivitet i samarbeid med de. Denne andre oppfølgingsaktiviteten skal skje innen 2 år etter at rapporten har blitt publisert. Så dette er altså planen for evalueringsprosessen. Da avslutter jeg videoopptaket mitt, kan vi se. Da skal jeg ta dere gjennom evalueringsmetoden vi kommer til å bruke i denne evalueringen. Så først litt om datainnsamlingen i stort. NOKUT er altså ansvarlig for metodevalg og datainnsamling, med unntak av litteraturgjennomgangen som komiteen holder i. Vi tar utgangspunkt i evalueringsmandat og den sakkyndige komiteens diskusjoner om databehov på komitémøtet i mai for å utforme datainnsamlingsmetodene våre. Den sakkyndige komiteen og referansegruppen vil være involvert ved å gi tilbakemeldinger, blant annet på utforming av selvevaluering og survey. Den sakkyndige komiteen vil i denne evalueringen i hovedsak måtte basere seg på tverrsnittdata. Det er dette vi har mulighet til å samle inn av nye data i denne evalueringen. Den sakkyndige komiteen vil imidlertid se de forskjellige datakildene i sammenheng i sin besvarelse av evalueringsspørsmålene. Og erfaringsmessig så kan denne sammenstillingen av ulike data resultere i nyttige råd til institusjonene.
Så datakildene vi har i denne evalueringen er institusjonens selvevalueringer. Det er institusjonsbesøk. Det er NOKUTs spørreundersøkelse til studenter og undervisere for medisinutdanningen. Fokusgruppeintervju med medisinsk-pedagogiske enhetene ved universitetene. Og intervjuer med de som veileder studenter i praksis, både i spesialisthelsetjenesten og i primærhelsetjenesten. Vi vil også bruke sekundærdata som registerdata fra DBH og studiebarometeret, og forsøke å unngå å samle inn informasjon der det allerede finnes sekundærdata så langt som mulig. Og ja, overlapp mellom forskjellige datakilder kan forekomme, men da vi søker tilsiktede tilfeller der overlapp mellom de forskjellige datakildene, nettopp for at komiteen skal kunne sammenligne ulike perspektiver og ulike informasjon om de samme spørsmålene. Nå går vi videre til selvevalueringene. Selvevalueringene, de skal gi informasjon til komiteen som de kan bruke i evalueringen for å besvare evalueringsspørsmålene. Det er et viktig formål med selvevalueringene. Men et annet viktig formål det er å legge til rette for intern dialog og refleksjoner rundt evalueringstemaene og evalueringsspørsmålene. Dette mener vi er viktig for institusjonens læring. Så selvevalueringsskjemaet vil primært bestå av et dokument med kvalitative spørsmål. Vi kommer også til å be om enkel deskriptiv statistikk og vedlegg for å samle informasjon som ikke er tilgjengelig fra andre kilder. Dere vil ha 12 uker til å svare på skjemaet. Vi vet at det blir arbeidskrevende for institusjonene å besvare selvevalueringen. Vi vil derfor forsøke å gjøre selvevalueringen så kort som overhodet mulig. Vi vil også oppfordre referansegruppen på det sterkeste til å diskutere omfanget av selvevalueringen med kolleger. Målet vi strekker oss etter, det er at dere skal oppleve at tiden dere investerer i å arbeide med selvevalueringen oppleves som nyttig. For å gjøre arbeidet med selvevalueringen nyttig for dere, ber vi særlig om at dere involverer forskjellige interessenter i besvarelsen av selvevalueringene. Erfaringer fra tidligere evalueringer har vist oss at dialog mellom programledelse, studenter, undervisere, praksisfelt med flere gir mye læring og større forståelse mellom ulike aktører som er involvert i utdanningen. Dette skaper godt grunnlag for fremtidig utvikling av utdanningskvalitet lenge før den endelige sluttrapporten fra den sakkyndige komiteen er ferdig. Vi vil ha den utviklende funksjonen særlig for øye i utformingen av selvevalueringen med tanke på dette. Selvevalueringer vil imidlertid også, som sagt, være en sentral informasjonskilde for komiteen. Til sist er det viktig å understreke at dette ikke er tilsyn. Vi kommer ikke til å be om store mengder dokumentasjon, og vi vil unngå å be om offentlig tilgjengelig informasjon som data fra DBH. Men vi ber altså til gjengjeld om at dere bruker den muligheten selvevalueringen gis til intern dialog og utvikling. Vi tror dere er flinke på mye, men vi tror også at dere har utviklingspotensial. Derfor ber vi om at dere får frem både styrker og svakheter eller utfordringer i selvevalueringen. Ikke bare et glansbilde slik som på illustrasjonen. Og det er til sist viktig å understreke at det er den sakkyndige komiteen som vil analysere selvevalueringsrapportene til sist, og at de har ansvar for å gjøre vurderinger basert på den informasjonen dere gir. Da går vi videre til spørreundersøkelsene. Vi vil i denne evalueringen gjennomføre 2 spørreundersøkelser. En rettet mot medisinstudentene og en mot undervisere. Det er vi i NOKUT som utformer
administrerer og analyserer surveyene. I avdelingen vår i NOKUT har vi bred erfaringer med surveyer, både gjennom studiebarometeret og surveyer rettet til tilsvarende evalueringer som denne. Blant annet evalueringen av lektorutdanningene, som dere kan se til det, som dere ønsker å se på eksempel på hvordan det kan bli. Det vil være lite overlapp mellom surveyen til denne evalueringen og studiebarometeret. Surveyene til denne evalueringen vil bli skreddersydd for å passe medisinutdanningene og evalueringsmandatet ved hjelp av innspill fra referansegruppe og sakkyndig komité. I den grad det er mulig å passe til evalueringsmandatet, vil vi se til tidligere empirisk arbeid rettet mot spørsmål som er aktuelle for evalueringen. For eksempel tidligere empiriske arbeider rettet mot medisinstudenter og medisinundervisere i tidsstyr for Den norske legeforening. Dette vil forhåpentligvis bidra til å gjøre surveyene nyttig og oppleves relevant for deres utviklingsarbeid. Der selvevalueringen er godt egnet til å gå i dybden ved å utforske og skape dialog om ulike interessenters syn på utfordringer i medisinutdanningene, så er kanskje styrken til spørreundersøkelsene å kunne gi et mer representativt bilde av underviserne og medisinstudentene. Vi innser at spørreundersøkelsene vanskelig kan, at selvevalueringen vanskelig kan gjøre så omfattende at vi får et representativt bilde av hva disse gruppene mener. Surveyene gir oss også mer direkte sammenlignbare data enn det selvevalueringen og andre datakilder gir, men det er viktig å huske på at vi kommer til å, komiteen kommer til å se alle datakildene i sammenheng. Selv om surveyene gir en mer kvantifisert forståelse av evalueringsspørsmålene, vil vi også enn andre datakilder, vil vi også inkludere en del fritekstspørsmål i spørreundersøkelsene for å la studenter og undervisere få sagt det de måtte ønske om forskjellige temaer med egne ord, sånn at vi ikke mister noe viktig. Vi har god erfaring og kompetanse med analyse av fritekstspørsmål fra andre spørreundersøkelser i NOKUT. Vi kommer til å bestille listegrunnlag for spørreundersøkelser til studentene selv fra sikt, men vi kommer til å be institusjonene om å hjelpe oss med listegrunnlag for at undersøkelsen vår som er rettet mot undervisere. Vi tar sikte på å sende ut surveyene i februar 2024. Da går vi videre til fokusgruppene og intervjuene. Så vi kommer til å gjennomføre et sett med intervjuer med de som veileder medisinstudenter i praksis, både i spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten. Vi har ikke ressurser til ytterligere surveyer. Så vi ser på disse intervjuene som en mulighet til å gå mer i dybden og oppdage relevant informasjon for evalueringen fra praksisfeltet. Vi kommer også til å gjennomføre en fokusgruppe med de medisinspedagogiske enhetene. Og vi vil spørre dem om hvilken rolle de spiller i medisinutdanningene, og hvordan de opplever arbeid med utdanningskvalitet ved institusjonene. Vi tar sikte på å publisere et sett med deskriptive rapporter som dere vil få underveis i evalueringen for spørreundersøkelsene, men intervjuene og fokusgruppeintervjuene kommer vi trolig til å presentere deskriptivt og oppsummere selv som grunnlag for komiteen, og ikke publisere eksternt på nettsidene våre. Da går vi videre til litteraturgjennomgangen. Den gjennomføres som sagt av komiteen. Dette er primært komiteens ansvar. Denne gjennomgangen og komiteens gode kjennskap til medisinsk pedagogikk vil være viktig for at komiteen skal gi gode vurderinger i evalueringen basert på de andre datakildene. Til sist
så kommer vi til institusjonsbesøkene. Hensikten med institusjonsbesøkene er ganske lik som hensikten med selvevalueringen. Men den kommer etter de andre datainnsamlingene er ferdig i tid. Så den skal utfylle det som kommer frem i institusjonens selvevalueringer og fra andre datakilder. Og den skal supplere det som vi ser at vi mangler informasjon fra tidligere datainnsamling, så skal institusjonsbesøkene supplere informasjonen vi har samlet inn tidligere fra selvevalueringer og gjennom annen dokumentasjon. Men institusjonsbesøkene skal også skape rom for dialog mellom komiteen og institusjonene om kvalitetsutvikling innenfor evalueringstemaene. Vi mener at det er en viktig arena for institusjonell læring. Og noen fra institusjonene kommer til å få anledning til å stille spørsmål, sende dette til komiteen før de kommer på institusjonsbesøk, for å forsøke å bidra dette, sånn at de kan hjelpe dere med å reflektere rundt ting dere lurer på, utfordringer for eksempel dere måtte ha. Så på denne måten så ønsker vi å bidra til at dere får utvikling også før sluttrapporten er ferdig. Så dere kommer til å få høre mye mer om institusjonsbesøkene senere. Men som Inger-Lise har vært inne på, så vil inhabile komitémedlemmer ikke bli med på institusjonsbesøkene. De vil foregå digitalt. Og dere fra institusjonen kommer til å møte komiteen og to prosjektmedarbeidere fra NOKUT. Institusjonsbesøkene kommer til å ha små grupper. Vi kommer til å møte forskjellige grupper fra institusjonene. Trolig 4-5 personer om gangen. Så der vil komiteen treffe mange forskjellige interesser fra institusjonene over de to dagers digitale institusjonsbesøkene. Og da er vi egentlig ved veis ende. Dette var en kort gjennomgang av datainnsamlingen, så det blir mulighet til å stille mer utfyllende spørsmål etterpå. Da skal Inger-Lise... Sånn. Meg og Erlend sitter nå og jobber med utarbeiding av skjema for selvevalueringen og for spørreundersøkelsene. Vi skal få innspill og tilbakemeldinger fra den sakkyndige komiteen til det arbeidet. Men vi skal også innhente tilbakemeldinger på skjemaene fra referansegrupper når de har møte 24. august. Da kommer vi også til å be de om å diskutere utkaster med sine kolleger. Universitetene kommer til å motta forespørsel om selvevaluering med dokumentasjon. Tenker det blir 15. september. Og så tar vi et digitalt informasjonsmøte om arbeidet med selvevalueringene 26. september. Der får vi også med en presentasjon fra Helene Hauge fra NTNU og Gerd Johansen fra NMBU om deres erfaringer fra arbeidet med selvevalueringen for NOKUTs evaluering av lektorutdanning for trinn 8-13. Så de kan si litt om hvordan de opplevde det på sine institusjoner, og hvordan de la opp arbeidet med selvevalueringen. I september så vil universiteten også motta datoer for digitale institusjonsbesøk. Og da sender vi også ut invitasjoner til observatørordningen for institusjonsbesøkene. Universitetene vil ha frist for innsending av selvevalueringen med dokumentasjon 8. desember. Da skal jeg ta og skru av dette opptaket, sånn at vi kan...